Så jeg skal fortelle litt om inspirasjonen bak mitt doktorgradprosjekt om beverens hemmelige liv, og bli mer kjent med naturens egen økosystemingeniør. Så jeg er akkurat ferdig med en doktorgrad i adferdsøkologi, der jeg har jobbet med bever. Og jeg får veldig ofte spørsmålet, hva skal du med en doktorgrad på bever? Og det er et veldig godt spørsmål, men de siste 4 årene så har jeg latt meg fascinere av denne arten, og spesielt hvordan den påvirker landskapet rundt oss. Så i dag har jeg lyst til å fortelle og dele noe av den fascinasjonen med dere. Og beveren er jo litt sånn mystisk dyr. Vi ser de ofte sent på kvelden, og for å studere dem så må man bli nattaktiv. Så i det norske beverprosjektet er vi masse ute på natta, sporer, observerer bever i det som er det lengstgående prosjektet i verden på denne arten. Og vi har en litt spesiell teknikk for å fange og finne disse beverne. Vi er ute i båt på natta. Jeg kjører som regel båten, ser etter bever på bredden. Når vi ser en, så er det full fart etter. Prøve å unngå å krasje i ting. Og så har vi en sprek student i baugen av båten som da hopper ut med en svær håv og fanger beveren. Og det høres jo veldig dramatisk ut, men det er en veldig effektiv og skånsom måte å gjøre det på. Og når vi først har fått tak i de, så setter vi i en striesekk sånn som det er. Og da kan vi veie beverne, vi tar mål, og vi limer på noen dataloggere i pelsen til beveren. Og det gir oss både informasjon om hvor beveren har vært, og hva den gjør. Men for å få tak i de dataene, så må vi finne loggerne tilbake igjen. Så enten må vi fange beveren på nytt, eller så må vi vente til det faller av, og da faller det som regel av enten i en beverhytte eller i en eller annen underjordisk tunnel. Og det er en stor gravejobb å få disse tilbake igjen. Så dette er meg etter 5 dager graving, rimelig happy jeg endelig har funnet den. Og dette har gitt oss ganske mye informasjon om beverne. De er monogame, sånn som oss. De lever i par, som gjerne holder sammen hele livet, selv om noen har litt sånn sidesprang. Og de bor sammen med ungene sine, som gjerne blir boende hjemme ganske lenge, opp til 7 år, hvis det er veldig vanskelig å finne ledige hybler andre steder i elva. Og de er territorielle, de beskytter området sitt fra andre bevere, og på grensene mellom territorier finner man ofte litt sånn åpne områder som det her, der beveren er duftmarkert. Og det inneholder masse informasjon om beverne som bor der, til bevere som skulle komme forbi. Og dette duftstoffet, det heter castoreum, og det er et veldig verdifullt stoff som vi mennesker har brukt til smakstilsetting i mat, til parfymer, som medisin, og det er en av grunnene til at beveren ble jaktet enormt på i Europa og Nord-Amerika helt frem til 1900-tallet, og nesten ble utryddet, i tillegg til den veldig verdifulle pelsen som de også har. Og etter hvert så ble beverne i mange land beskyttet og har blitt gjeninnført i mange steder. Og i USA så har de gjort dette på mange kreative måter. De har sluppet ned bevere i fallskjerm over villmarksområder. I Yellowstone National Park så har de fraktet dem ut på muldyr ut i villmarksområdene. Så det har vært stor innsats. Og Yellowstone National Park var mitt første møte med beverforskning når jeg hadde sommerjobb der. Og var med ut i noen av disse veldig villmarksområdene for å se der de hadde sluppet ut bever på 80- og 90-tallet. Og oppdraget der var rett og slett for å se hvordan har de påvirket landskapet siden den tid. Og når beverne først kom, så var det nesten ikke noe vegetasjon langs elvene. Disse krattene her var noen få centimeter høye. I dag er det nesten en jungel. Og det er meg som teller skudd midt inni der. Og mye av denne veksten skyldes beverne, som har demmet opp og gjort elvebreddene våtere, i tillegg til at de spiser mye av maten. For beveren er rene planteetere, kanskje mest kjent for å felle trær, men på sommeren har de en veldig bred diett og spiser alt fra vannplanter til korn. Og på vinteren så er det mest tre tilgjengelig, så da feller de trær, og de lagrer også dette på vinteren, så de har mat gjennom hele året. Og de foretrekker løvtrær, selje, osp og sånne ting, men de kan felle veldig mange forskjellige typer trær. Og veldig mye av dette blir jo liggende i elva og skaper mer død ved. Og død ved vet vi er veldig positivt for sopp, det er veldig positivt for insekter og veldig mye annen biodiversitet som vi finner langs vassdragene. Noe blir også brukt som bygningsmaterialer. Beverne er gode på å bygge hytter, ganske arkitektonisk stilige. Flere innganger. Inngangene er under vann, så det er beskyttet for rovdyr. Og det første rommet du hadde kommet til hvis du hadde dykket inn, var et svømmebasseng der beverungene lærer seg å svømme. Og lenger inn på land har de da soverom som er tørt og bra. Og de er også veldig kjent for å bygge demninger.
Og grunnen til at de bygger disse demningene fordi de ønsker å gjøre området mer egnet for deres bruk. Gjøre det om til et våtmarksområde, så de får stabil vann rundt hytta, og de får også lettere tilgang til vegetasjonen rundt dammen og i dammen. Og til og med på Dovre har de klart å finne materialer til å bygge sånne demninger. Og demningene grunnen til at vi kaller beveren en økosystemingeniør. De skaper habitat for andre arter. Så det et mangfold av arter som bruker disse dammene, fra fisk til fugl til andre pattedyr, og de skaper hva vi kaller biodiversitet hotspots rundt disse demningene. Det har også en påvirkning på vannet. De sørger for mer stabil vannnivå, både under flom og under tørke, og de renser vannet. Det fungerer egentlig som et sånt lite rensesystem som filtrerer avrenning fra jordbruk, og det lagrer nærestoffer og karbon i demningen. Og dette jo veldig positivt, men i Alaska så ser man at beveren trekker stadig lengre nordover ut på tundraen og begynner å bygge demningene. Og der så bidrar det faktisk også til å smelte permafrosten litt raskere, som kan lede til mer klimautslipp. Men vi vet samtidig at beveren også lagrer mye karbon i disse demningene. Så påvirkningen av det på sikt gjenstår å se. Lengre sør i USA så har de veldig problemer med skogbranner i disse dager. Og dette bildet her tatt av Dr. Joseph Wheaton fra Utah State University, som viser et beverområde som helt uskadd etter en stor skogbrann. Og det ble også et gjemmested for veldig mange andre ville dyr og kveg i området. Så beverdemningene stopper noen av disse brannene og andre negative miljøendringer som pågående. Men for at de skal gjøre det, så må vi gi dem plassen de trenger. Godta at de lager demninger, godta at de feller trær, og så kan vi også ha glede av veldig mange av de positive effektene som denne arten bringer med seg. Tusen takk.